med en kopp kaffe til deg, Kristin. Tusen takk. Det var akkurat hva jeg trengte nå. Psykosocialt arbeidsmiljø forteller oss ikke veldig mye. Men hva sier stress, mistrivsel, konflikter? Dette er temaer som omhandler psykosocialt og organisatorisk arbeidsmiljø. I dette webinaret vil vi snakke om risikofaktorer og forebyggende tiltak for å unngå stress, forebygge konflikter og skape trivsel på arbeidsplassen.